Blodiggis. Blodiggis er en vaksine mot Parkinson. Den sykdommen gjør at man skjelver. Jeg prøvde å finne en vaksine mot sykdommen. Jeg jobbet natt og dag. Jeg fant en vaksine som ble kalt Blodiggis. Den består av vann, antiskjelvemiddel og penicillin. Jeg sendte vaksinen til skoler, sykehus og leger. De fikk vaksinert de fleste. Nå skal jeg bruke vaksinen på en spesiell person i familien. Så nå skal jeg gjøre alle glade og friske og fri mot Parkinson. Tenk deg det der. Å lese den første gangen, når du var så liten. Det var spesielt. Mangt skal vi møte, og mangt skal vi mestre. Dagen i dag, den kan bli vår beste dag. Mangt skal vi møte, og mangt skal vi mestre. Dagen i morgen, den skal bli vår.